vært en vanvittig gjennomtrekk i spillestallen, og jeg vet også at Ronny har skiftet stil og skiftet formasjoner. Han skulle i 4-3-3, og så skulle han den type spillere, og så skulle han den type spillere. Så det har blitt om igjen og om igjen og om igjen. Og Ronny Deilig er jo ikke noen dårlig fotballtrener hvis du ser på historikken hans. Men i Vålerenga er det ekstremt krevende å få dette til. Og så er jo spørsmålet, hva er det som gjør at det går gærent? Jo, Jokke er inne på, det er ingen sjel igjen der. Det er ingen Vålerenga-folk igjen som er med, som kan trekke interessen og få profilene opp og frem. Det er en klubb som det må koke rundt og være positivt rundt. Nå er en innelåst. Det sitter en gjeng fra Drammen der som har på en måte kneblet mesteparten av alt og mislykkes totalt. Og der er jeg enig med Jokke. Det må skje noe, ellers så går Vålerenga ned nummer hjem. Ronny Deiler, dere tapt 2-1 mot Haugesund i går. Og etter det så fikk dere kritikk av Joakim Jønsson og Kjetil Rekdal for å være et dødt prosjekt. Hva tenker du om kritikken fra de to ekspertene? Vi er jo utrolig skuffet at vi ikke vinner i går. Altså de fire siste kampene så hadde vi håpet å få mye mer poeng enn vi hadde. Og det har liksom satt oss i en annen situasjon enn vi var rett før ferien, hvor vi slo serielederne 6-0 og Haugesund som vi tapte i går 4-1. Så det er naturlig at det blir reaksjoner. At det er et dødt prosjekt, det er jo jeg totalt uenig selvfølgelig. Det blir jo helt tullete å si. Hadde vi vunnet i går så hadde vi vært nummer fire. Og det er vel ganske brukbart i en historisk perspektiv i Vålerenga. Så vi har veldig tro på det vi gjør, og vi ser hva som skjer her inne. Og de menneskene som svarer sånn, de må jo komme inn her og se hva som skjer. Det tar heller mer mot kritikk fra de menneskene som er her hver dag, ser hvordan vi jobber og hva vi driver med. Og da, men det er jo klart det er jobben til disse gutta å sitte og mene. Og de har jo også vært veldig positive når det har vært bra. Og jeg skjønner veldig, veldig godt at folk er litt negative etter det som skjedde i går, for i går var vi ikke gode. Mm. Rekdal var inne på at han mente dere hadde endret på spillestil i løpet av din periode. Hva tenker du om det? Er du enig i at dere har endret litt mye frem og tilbake da, på spillestil og prøvd litt for mye? Ja, kanskje til å begynne med så gjorde nok det, men i år har jeg vært ganske tydelig på én stil, og den har vi stått for hele veien. Og den fungerte jo veldig bra hele veien, men nå er det klart at når du mister litt spillere, så må du få inn disse nye også. Så det har vært litt rokering i hierarkiet og tryggheten i laget, og det ser du i resultatene også. Men vi ønsker å være tydelige på hva vi ønsker å gjøre, og hvordan vi ønsker å spille, og det tror jeg spillet oppfatter veldig klart. Det er ikke det, det er heller at vi ikke klarer å få fram det som bor i laget akkurat nå.